Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med meg I dag. Det ble jo ikke noen episode på fredag, det beklager jeg. Jeg hadde en veldig travel uke I forrige uke på grunn av jobb. Jeg jobbet jo torsdag på nattåpent og var da ferdig 12:30. Og så fikk jeg ikke sove før sånn 3:30-4. Og bråvåkna klokka 7 fordi jeg kom på at jeg har jo ingen video. Det fredag. Så jeg fikk dessverre ikke tid på fredag til å spille inn og klippe og alt arbeidet som hører til med en episode å gjøre. Så derfor så ble det da I stedet for en review av treningspakka som jeg håper at mange av dere har kjøpt. Det en egentlig veldig fin pakke. Og det egentlig veldig morsomt å få tilbakemelding fra dere om at dere syntes at thumbnail som jeg lagde på fredag var morsom. Jeg fikk egentlig ganske mange meldinger på dem. Det var egentlig kjempevartig. Det var egentlig bare et innfall som jeg bare plutselig fikk, fordi jeg måtte prøve å våkne opp litt før jeg skulle på jobb, for jeg hadde bare fått 4 timer søvn, så det var ikke noe sånn fantastisk. Og ja, hvordan jeg kom på det, det jeg ikke helt sikker på, men jeg tok I hvert fall inspirasjon fra Daily. Så, ja. Jeg har ikke spilt med Grella og familien hennes på 1,5 uker, så jeg husker egentlig ikke helt hva slags planer jeg hadde her, som vanlig. Forrige episode dere så med Grella var jo den fan takeoveren, og der må jeg prøve å få rett opp litt, så... Nå prøver jeg egentlig bare å få litt humør tilbake igjen. Og ja, men det ser egentlig ut som at det går veldig greit. Mathias har en stankbleie, så den tror jeg nesten at vi nødt til å fikse. Hvor det den står da? Gi Mathias et bad, kanskje? Han ikke skitten da. Markus Flex lurer på om han har lyst til å komme på besøk. Nei, du, jeg tror ikke det akkurat nå, altså. Vi skal finne på noe litt artig I dag, men jeg tror ikke at å dra over dit det morsomste som kan skje, fordi det ikke så særlig som skjer der akkurat. Var det de to her driver med? Vise flashkort. Man kan ikke ta så skifte bleier på Mathias, fordi han har det ikke helt bra. Skift bleie. Hva får du ansvar for nå egentlig? Og han går og rydder opp etter Mathias, sånn ja. Good guyen min. Jeg tror jeg bare skal ta og selge den senga der, fordi da får vi litt mer penger. Der, herregud. Jesus. Vasken her var så sykt sliten. Men kan du være så snill skifte den der bleia? Skift bleie. Hva skjer med deg? Ekle rør. Ja. Igor egentlig super trøtt nå. Men det går nok bra. Det var forresten litt artig å få tilbakemeldinger fra dere på både offentlige kommentarer og på Snapchat og på Messenger. Det var egentlig kjempemorsomt å høre litt hva dere tenkte om fan takeoveren, og jeg tror ikke det var noen som var negative. Jeg så at jeg faktisk mistet 1 subscriber, så det egentlig litt morsomt. Jeg vet ikke helt hva det hadde en sammenheng med, men jeg håper jo ikke at det var på grunn av det. Men hva skjer egentlig her nå. Åh, det der speilet var litt ekkelt. What? Altså, speilbildet viser hylla, men det jo ikke noen hylle der. Det et eller annet rart som skjer med det spillet, altså med hyller og sånn da, fordi når jeg skulle lage den der revyen på fredag, så forsvant også en hylle der. Jeg tror ikke jeg har noen flere hyller I det huset her nå. Nei, bare ikke. Jeg ble fortalt hva den der pengegreia var, men
Jeg husker ikke. Så, ja. Og sånn går det noen dager. Kan du bygge den? Han så good guy, så... Ja, det pengemagi av tomtetrekk, og finne småpenger har aldri gjort Simnes lykkelige. Selvfølgelig, vet du, det jo sånn der pengemagi I den der leiligheten her. Jeg husker ikke helt alle trekkene, men det kan vi så se etter. Det husnisser som fikser ødelagte ting, og pengemagi. Så de finner ofte småpenger I leiligheten. Og da fikk vi avklart det. Jeg bare håper at jeg husker det neste gang, for det sikkert fortalt meg det sånn 100 ganger nå, om at det på grunn av det. Der kom Grella hjem. Hun egentlig ganske trøtt. Men jeg tror du skal gå og sjekke motstandere med en gang. Fordi vi trenger en forfremmelse, fordi Igor Gunther, han tjener seriøst ingenting. Så vi nødt til å finne på et eller annet der også. Hva vi skal finne på, det jeg litt usikker på, fordi jeg hadde kanskje tenkt at Igor Gunther kunne bli en sånn der stay-at-home-dad, altså litt sånn reversed, sånn som jeg egentlig hadde sett det for meg. Så at han da kan drive da og male, og skrive, og dyrke hage, og alt det der. Men da må vi flytte. Og jeg egentlig veldig glad I den leiligheten vi bor I her nå. Jeg kjenner at jeg ikke klar for å flytte helt enda. Så jeg faktisk ikke helt sikker på hva vi skal gjøre der. Vi kan jo eventuelt finne en ny jobb da. Skal vi se her, karriere, finne en jobb. Han har lyst til å bli forfremmet. Der. Vet du hva, jeg tror vi bare nødt til å ta den som vi tjener mest på. Teknoguru, definitivt. Faktisk bedre enn det han hadde I lønn nå. Der, det tror jeg egentlig kan passe han litt bedre også, så skal jeg være ærlig. Der klokka 10, så da går han og bader. Og så snur snakker med seg selv. Hun vel kanskje ferdig. Ikke helt annet, 50% bare. Hun trenger litt søvn. Ida og Wenche kjørte hele familien her litt hardt I forrige episode, så de har ikke fått sovet ut enda. Der våkna Mathias. Ikke gå vekk han. Men... Du kan ta så lese på senga for han. Jeg vet om en ting vi skal gjøre I dag. Vår kjære lille Grella skal få seg en velfortjent liten fiks. Kom til nummer 3 I fantasiferdigheter. Nå kan Mathias Aspargus gi navn til leker, dukker og kosedyr. Nei, men skal du... Why? På grunn av sånn smarer litt, så derfor så gidder han ikke å gå og legge seg. Men du kan gå og se om det noe mat I... Nei! Kjøleskapet. Det det. 2 igjen. 4 igjen. Da tar vi den der. Eller ikke. Ok. Du får ikke noe mat. Da det jo greit. Kan du gidde å gå og vekke vegg da? Hver gå... Ok. Da tror jeg vi sier takk for meg I dag. Men du kan, hva det du vil, bli forfremmet. That ain't a problem. Åpne og legg til utstyrslista. Hva skjer nå? Kan du droppe det der? Legg til. My god, hva skjer? Kan du servere middag da? Grønnsalat. Ja, stakkars deg. Gå hit.
kan du gjøre et eller annet? Ta deg klærne. Mathias veldig sulten. Ja, jeg skjønte. Mathias bare et hjelpeløst barn, de andre må hjelpe til. Higo kom til nivå 2. Gå hit. Kom igjen. Food. Get a person. Jeg vet at det ble feil. Hva er det nå? Asj, han sitter naken I sofaen. Yes, jeg vet ikke helt hvorfor jeg satt lenge og så på det der, og satt og tok bilder. Det var egentlig litt sykt. Sorry. Fabian ligger og ler I søvnet som vanlig. Kan du spise? Herregud, vi så sykt treige. Legg vekk. Oh my god, han sitter jo mer og leker med maten enn å spise den. Nei, men nå det nok altså. Get to bed! Les på sengen for småbarn. Ja, kom igjen. Det et eller annet som skjer her nå. Det et eller annet skikkelig legg. Han sovna egentlig ganske som en gang. Rakk jo ikke å lese en gang før han sovna. Så det gikk jo egentlig veldig fint. Kan du gå og legge deg? Kan du gå og legge deg? De så sykt treige nå, altså. Jeg skjønner ikke hva som greia. Der våkner Fabian opp. Kan du gå og finne deg noe mat? Det barn på vei til å gjøre. Altså, folkens, jeg litt I tvil egentlig på hva jeg skal finne på noe sprell fremover med Fabian. Fordi jeg vil jo gjerne at han skal være litt sånn tøysete og tullete og finne på masse utrolige ting. Men jeg litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det med et barn. Og så jeg egentlig litt redd for å gjøre det samme tingene om og om igjen. Så har du noen forslag, eller ønsker, eller tips, eller whatever, bare så si ifra. Jeg ikke skummel I det hele tatt. Jeg elsker når jeg får meldinger fra dere som ser på, som kommer med tips. Så please, bare si ifra om det. Må du gå på do? Hvordan du egentlig vil. Tegne noe. Men det kan vi få til. Fortsett med former. Mathias ligger fortsatt naken. Det betyr altså at han tisset I senga. Åh, æsj. Du kan ta at du står opp nå, og så går du på do og tar deg en dusj. Så du vasker den der, og så har du vasker den, for den så jeg også var skitten. Det tar 100 år å få vaske det her, da. Der det anspent, faktisk, fordi hun driver og fjerner skitt. Lappemarked I byen. Klipp på et av de dynamiske skiltene I byen for å finne ut mer. Kanskje vi skal dra på det I dag? Det tror jeg kanskje vi gjør. Så skal vi prøve å ta med oss det her venninnene våre. Beth og Gracie? Var det det? Beth og Gracie? Var det kanskje det? Det alt for lenge siden sist jeg spilte det her. Jeg har hørt at det ikke så god til å prute, bare med... Ja, something. Det var Jade. Surprise, surprise. Altså, det helt drøyt hvor mye hun der maser, altså. Altså, hun tok jo først Marcus Flex og fikk en love kid med Marcus. Og nå driver hun og prøver seg på Igor Gunther. Så ja, det her skal jo bli spennende. Det kan bli et sånn trekantspill, rett og slett. Men jeg tror ikke jeg orker det samme drama som med Marcus Flex også. Det var egentlig litt slitsomt. Han maste og maste og maste og maste og maste.
Og nå står den på døra vår egentlig hele tiden. Så, ja. Der klubbsamling til Girls Night Out har startet. Da traff vi ganske riktig med de som skulle være med. Her jo Marcus Flex og Flexi skikkelig. Overraskende nok. Her loppemarkedet. Skal vi se om det noe spennende her. Åh, oh, den var søt. Åh, oh, den var kul! Oi, den var dyr. Ja, vi kjøper den lel. Lel, altså! Har jeg noen som jeg kan selge? Nei, noen bøker og noe sånt. Jeg vet ikke om det går. Fyll opp. Går det? Ja, det hadde vært litt kult da, hvis du kunne ha sånn sånn salgsbod I dag. Yes! Betjen. Oi, vi solgte faktisk en bok. Det så jeg ikke komme. Sett opp priser. Vi tjener ingenting på tingene her, da. Så det var jo litt tabbe. Han har vel en selger, det han. En Claire Brunner. Kom igjen da, Claire. Claire, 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 Claire. Der fikk vi den, vet du. Men tjente jo ingenting. 1 million. Kanskje vi skal gå og spille litt ball sammen. Oi! Skjedde med den ballen der? Ja, men nå det kanskje snart på tide for Grella å dra hjem igjen, fordi hun skal jo snart på jobb. Hun starter om 21 minutter, så vi nødt til å bare dra hjem igjen nå. Det var morsomt! Finne på noe litt annerledes enn vanlig. Ikke ta med av de der. Da vi hjemme. Hun starter om 18 minutter. Hun egentlig ikke helt ferdig med daglig oppgave I dag, så jeg tror kanskje vi bare skal få gjort det helt på tampen her. Kan du gå og fortsette med malerier og sånn? Han skal ikke jobbe for om 2 dager, så det egentlig ganske lenge til. Bare passe på at Grella ikke misser jobb. Sånn. Meldingsveggen full. Grella drar på jobben. Der den ferdig med den. Kan du ta celle. Nå fortsetter med den der. Mattaren, skjer det? Du står og roter du. Ja, bare fortsett med det. Keep on doing! Fortell mora di vits og vekke Igor. Av å lete til trøbbel! Det Mathias, vet du. Looking for trouble. Han nødt egentlig til å spille noen dataspill før han skal på jobb igjen. Det tror jeg kanskje at jeg skal gjøre nå, mens vi egentlig bare venter på Grella. Fordi jeg tenker at når Grella kommer hjem nå, så skal vi flotte få den fiksen sin. Og så avslutter etter det, fordi det begynner å nærme seg tida uansett. Gå og spill blikkblokk. Fabian? Nei, jeg har ikke lyst til å komme på besøk hos deg.
Men hva er det du egentlig har lyst til å gjøre? Kom til nivå 5 i motoriske ferdigheter. Det får vi å trene på å skrive på datamaskinen, eller å leke det der svingstativet, og skrive på tastaturet. Åh, herregud. Da står det dårlig til med oss. Jeg er skitten og trøtt og hele pakka. Kan du gå og gi Mathias og Spargus et skumbad? Du kan ta gjør det der senere. Kan du gjøre det? Kan du gjøre det der senere? Herregud, han verre enn meg, altså. Klarer ikke å løsdrive seg fra den PC-en, altså. Jeg har forresten sett litt på sendeskjemaet mitt, og det blir ikke så veldig mye annerledes enn det det i dag, faktisk. Jeg kommer til å flytte eventuelle speedbuilds til tirsdager, sånn at jeg da har onsdager som en sånn fridag, hvis det noe, for eksempel, det noe ekstraordinært jeg har lyst til å vlogge om, eller noe annet morsomt. Og torsdager blir da en challenge-dag. Så på torsdag nå så kommer det da en... Hva det med deg? Herregud! Så på torsdag nå så kommer det da en sånn en episode challenge som egentlig litt morsom. Og du... Altså, den tok meg kanskje 8 minutter. Også da innregnet med at jeg måtte forklare reglene for... Kan du gi deg? Herregud! Gud! Oh my god, nå blir jeg sint også. Han jo så høylytt også, vet du. Men uansett, det, hva var det jeg drev og sa før han der lille shitkidden jeg drev og... Det irriterende, altså. Og jeg hadde den så høyt i volum med øret også, i tillegg, så det var bare så sjukt frustrerende. Småbarn med rasteri i en fall, jeg skjønner den. Men, jeg husker ikke hva jeg sa, men det var vel et eller annet med den challengen. Og, ja, uansett, den kjempemorsom. Du får helt ulikt resultat for hver gang. Det tar deg 5 minutter, faktisk. Så gjør gjerne den. Den heter Random Genetic Challenge. Hvis du har lyst til å prøve det allerede nå, eller så forklarer jeg den jo og viser på torsdag. Men ja, han har gått og lagt seg, så da det greit. Der redaterte hun 462. Hun ble ikke for fremme i dag også. Nei, det var egentlig synd. Men da går vi på KSF. Og så endrer simskaperen. Sånn, og så går vi på underdøy. Nei, det var kanskje ikke noe der. Å, herregud. Hun har så dårlig stil på de andre der. Jeg hadde helt glemt av de. Men, skal vi se her. Bare se til at det ikke ser dumt ut, liksom. Foreldre og barn pakka. Skal vi se om vi finner deg igjen. Der. Sånn. Da, vet du. Nå begynner det å hjelpe litt. Få ned resten av magen der nå. Det ikke sikkert jeg kommer til jul en gang. Og så vi da egentlig bare good to go. Men vet du hva, da takker jeg for meg i dag. Nå jeg egentlig på overtid på sendetiden. Jeg kommer til å klippe ned dødtiden og alt det der.
Det ble dessverre litt dødtid nå, så jeg må nok klippe litt grann. På grunn av at jeg da fikk superhikke og ja, tokke litt mor her og der og stile kleine ting. Så ja. Men da ses vi, skal se, nå har jeg egentlig ikke helt peiling på hva jeg har spilt inn og ikke. Fordi jeg forhåndsinnspilte litt på fredag. Bare sånn at jeg skulle slippe å sitte i den situasjonen jeg var i på fredagsmorgen. Fordi den var egentlig veldig kjip å sitte i, ligge i, for jeg lå faktisk. Og ja, så... Nå snakker jeg meg bort. Da håper jeg at dere har en riktig fin dag videre I dag, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!